Og alle de andre som hadde trodd at du var en søt liten pus. Nei, det er nok ikke sånn å være leder, nei. Du, som LO-leder så fikk du på ditt bord denne uken en veldig tøff oppsigelse fra internasjonal sekretær Ingunn Yssen. Den oppsigelsen den er på flere sider, og hun skriver der at hun først ble sykemeldt på grunn av deg, og så sluttet hun på grunn av deg. Og hun beskriver trakassering, mobbing, offentlig utskjelling. Hun skriver at du tåler ikke kritikk. Ja, det er en lang liste, og jeg har vel aldri i norsk arbeidsliv sett noen beskrevet mer som en despot. Hvordan reagerte du da du leste det brevet? Nei, det er klart at å få en sånn sak, det er jo alvorlig. Og vi tar jo det på det største alvor. Men samtidig så mener vi jo at å ta det på alvor, det er jo faktisk å sjekke er dette sant? Ellers så vil det jo ikke være å ta det på alvor. Og det er jo trist hvis en medarbeider har opplevd det sånn. Men jeg må si at jeg reagerte jo veldig og tenkte at hvis en så sterk person som det jo blir beskrevet som Ingunn Yssen, har opplevd det sånn, så ville jo jeg ha trodd at hun sa det til meg, for vi har jo kjent hverandre i 15 år, og ja. Jeg har jo ikke hørt dette før. Nei, men Ingunn Yssen hevder jo at hun har hatt mange samtaler med deg om dette. Ja, jeg har hatt veldig mange samtaler med Ingunn Yssen, men Ingunn Yssen har aldri sagt det som kom i dette brevet, og som samtidig kom i VG. Det har ikke Ingunn Yssen noen gang sagt til meg. Her løftes det opp en del eksempler, og det vil naturlig nok være ord mot ord, deg mot Yssen. Og Yssen, hun meldte seg jo på og hadde lyst til å møte deg i studio her rett før sending, men det ville du helst slippe. Ja, for det følte jeg ble litt feil. Altså, Ingunn Yssen, jeg har jo ikke snakket med Ingunn Yssen personlig på mange måneder, at første gang vi møtes skal være i et sånt studio. Det synes jeg ble litt feil. Vi har jo invitert Ingunn Yssen til oss gjennom hele høsten for å snakke med oss og for å få høre hva er det som er gærent. Fordi det har vi jo selvfølgelig behov for å vite og kunne gjøre noe med. Og Ingunn Yssen har jo forsøkt å sette ord på det i sin oppsigelse. Hun har jo nevnt blant annet en episode der du skal på en flyplass i Helsinki ha skreket til henne at hun er ubrukelig, bare fordi hun ikke har klart å skaffe deg en billett på business class. Ja, dette er jo helt, det er jo overhovedet ikke sant. Jeg har jo bestemt meg for at jeg skal ikke begynne å kommentere enkeltheter, men jeg kan kommentere akkurat den. Fordi at jeg er ikke kjent i vårt system som en som skal reise på business class. Men på det tidspunktet der så var jeg nesten nettopp kommet ifra sykemelding på grunn av at jeg har brukket min rygg. Og jeg reiste med korsett, og jeg må faktisk på det tidspunktet sitte litt skikkelig. Jeg har egentlig ikke lov til å fly på den tiden der. Så det, men likevel å skrike til henne at hun er ubrukelig, vet du, jeg har, ble du hysterisk? Nei, vet du, jeg har faktisk ikke skreket til noen at de er ubrukelige, og dette er jo blant de tingene som gjør at jeg reagerer, og mine medarbeidere reagerer. For dette er jo faktisk ikke sant. Jeg har aldri brukt det ordet. Men er dette noe Ingunn Yssen finner på? Altså, det jeg har sagt, det er jo hva som er hennes opplevelse. Det må jo hun få si hva hun vil om, og det må jo vi ta på alvor. Men vi må jo samtidig få lov til å si hva som er vår, hva jeg faktisk har gjort. Og som jeg så Ingunn Yssen sa i går, Geir Valla har veldig god hukommelse, og det har jeg faktisk. Og jeg har faktisk aldri sagt at hun var ubrukelig. Det har jeg aldri sagt som noen har hørt på. Så hun lyver i dette tilfellet? Ja, altså, hva hun har slags oppfatning av det, jeg har ikke sagt det. Så hun lyver? Jeg har ikke sagt det. Ja, men da lyver hun. Nei, altså, jeg vil ikke gå inn og karakterisere Ingunn Yssen sin utsagn. Vi har sagt to... I går så holdt du jo en pressekonferanse der jeg som egentlig handlet om at Ingunn Yssen lyver. Dette har ingenting med virkeligheten å gjøre. Ja. Du har mer god samvittighet for måten du har behandlet henne på. Du sa til og med at din måte å turnere denne saken på har vært et eksempel til etterfølgelse. Ja, fordi at vi ble spurt. For andre ledere. Ja, men altså, det er jo derfor det er litt vanskelig i en sånn sak som vi hele tiden har behandlet som en personalsak og ikke ville ha gått ut med opplysninger på. Og så får vi servert en versjon i VG
omtrent før vi får den selv. Og når den da full av det vi opplever som feil og ikke rot i virkeligheten, så må vi si det. Det groveste i den sammenhengen der, det var noe snakk om skuffelse for graviditet. Og det har jeg selvfølgelig aldri sagt. Det andre som vi reagerer... Altså det også løgn. Ja, selvfølgelig har jeg aldri sagt at jeg var skuffet over at Ingunn Yssen ble gravid. Dette er både et personlig og et politisk spørsmål. Men det andre som vi også reagerte veldig på, som mine folk i LO reagerer på, det er at Ingunn Yssen sier at de er omtrent nikkedokker og ikke tør å ha meninger. Dagen i dag har jeg brukt til å snakke med mine medarbeidere. Jeg snakker med de som jeg står i et direkte forhold til, mine kollegaer i LOs ledelse, og avdelingslederne hos oss, og spurt, er det sånn? Nei, sier de. Tror du de ville turt noe? Ja, vet du, jeg tror faktisk det. Jeg tror faktisk at de vil tørre det, fordi at det å kalle Stein Reegard, Knut Bogding, Bjørn Kolby og de får nikkedokker. Det synes, jo, men det ganske grovt, og det reagerer de på. Jeg skjønner det, og jeg skjønner at dette en historie som har mange forskjellige aspekter, men det også en historie om en ansatt og hennes arbeidsgiver. Og du den arbeidsgiveren hennes. Ja. Og jeg lurer på en ting. Altså, hvis jeg som LO-medlem opplevde på min arbeidsplass at jeg ble trakassert og mobbet av sjefen, og så valgte jeg å varsle om det. Ville det da være greit om min sjef utlyste en pressekonferanse for å tilbakevise påstandene og for å si at det er løgn? Ja, faktisk. Når det LO synes det var greit? Ja, når det er så grovt som dette her, så må vi som arbeidsgivere si ifra. Og det er klart at LO ville støtte en bedrift, en bedrift hvor bedriftslæreren gikk ut når en ansatt varsler om trakassering og mobbing fra ledelsen? Ja, fordi at dette her var så grove påstander som samtidig ble levert til landets største avis. De påstandene kunne ha vært levert til oss. Vi kunne ha fått forholdt oss til det og sagt noe om det, men de ble faktisk nesten før vi fikk de levert til landets største avis. Og da er det ganske... Ja, men da er det faktisk sånn at vi er nødt til å imøtegå det, og ikke minst fordi vi er LO. For vi er selvfølgelig imot trakassering og mobbing. Ja, men hvem er det som definerer om noe er trakassering og mobbing? Nei, er det deg, eller er det henne? Nei, det er den som opplever trakassering og mobbing må selvfølgelig si ifra det. Men arbeidsgiver, og i dette tilfellet så er jo vi arbeidsgiver, må selvfølgelig si hvordan vi har håndtert det. På en pressekonferanse? Ja, fordi at dette var kommet ut. Vi har sagt hele tiden at dette er en personalsak. Derfor så har det vært visse avisartikler i forkant. Og vi har sagt konsekvent, nei, dette uttaler vi oss ikke om, fordi det er en personalsak. Men når vedkommende da går til en avis og leverer så grove beskyldninger om meg, om de ansatte i LO, så har vi valgt å gjøre det vi har gjort, og det kan sikkert... Og du har også gjort i form av et langt skriv som i dag er sendt ut til 300... Og det er et råd fra advokat som vi har hatt i den saken, at det ble så alvorlig, de beskyldningene som hun kom med på oss som en arbeidstakerorganisasjon, at dette var nødvendig å imøtegå. Og jeg har orientert forbundslederen, og det har ikke vi kommet til å gjort hvis ikke dette har blitt levert ut sånn som Ingunn Yssen gjorde. Gerli Valla, i 2001 så etterlyste du bedre vern av ansatte som varslet om trakassering og mobbing på arbeidsplassen. Føler du at du verner godt om Yssen nå? Ja, man må forutsette at det er en som har en så saftig kritikk, og som er i en situasjon som... Det er ikke det jeg spør om. Verner godt om Yssen nå? Ja, men jeg må nesten få lov til å si at da må vi forutsette en vær som skal varsle at man prøver å ta dette opp internt først. Det har vi faktisk sagt når det gjelder varslere. Men det påstår hun veldig sterkt at hun har. Og hun har jo nå ligget sykemeldt. Da etter sigende, fordi hun føler seg trakassert. Ja, ja. Men vi må jo også da få lov til å si at dette har ikke hun tatt opp. Hun har tatt opp helt andre forhold rundt sin arbeidssituasjon. Men føler du at du verner henne som ansatt? Forhold som hun og jeg sammen har prøvd å løse, og som ikke har vært konfliktpreget, og som jeg derfor blir veldig overrasket kommer på den måten. Så hun har prøvd å løse det samme med deg? Jeg og hun har prøvd å løse hennes arbeidssituasjon.
ikke noe Det virker ikke konflikt som det har gått mellom så bra. henne. Nei, men det litt viktig å få sagt akkurat det der, for at når du spør om vi, om vår måte å løse det på har vært god, så har vi altså ifra dette ble en sak fulgt absolutt alle regler. Da må jeg spørre deg, det har du sagt mange ganger nå, men hvorfor tror du Yssen da gjør som hun gjør? Nei, det vil ikke jeg spekulere. Men, ja, men det virker jo, henger jo ikke sammen. Nei, men jeg kan ikke Hvis spekulere det. Hvis det er sånn som du det. Sier nå, at det er ikke foregått noen ting som minner om trakassering eller mobbing, hvorfor gjør Yssen dette? Nei, det kan ikke jeg si noe om, det må hun nesten spørre hun om. Hvis vi skal ta en arbeidstaker, og i denne sammenhengen en internasjonal sekretær, altså en som er veldig men høyt oppe i systemet. Men en ansatt hos deg, hvor du er sjefen. Hvis vi skal ta hun på alvor, så må vi jo se på om det hun kommer med har hold i virkeligheten. Og hvis vi mener at det ikke har hold, så må vi jo si det. Jeg kan ikke sitte og si ja, dette er sant. For det er jo faktisk ikke sant. Er du en person som generelt er flink til å si unnskyld? Ja, det er faktisk. Jeg kan si unnskyld, men jeg kan ikke gå rundt og si unnskyld hvis jeg ikke mener det. Jeg er veldig opptatt faktisk at man skal si det man mener, og at man skal være ærlig. Det stormer veldig rundt deg nå, og nå begynner helgen. Klarer du nå å ta deg helt fri i helgen og glemme dette her, eller går det mer inn på deg enn du later som? Nei, altså det er klart at det er en alvorlig situasjon, og ikke minst fordi dette er en person som jeg har kjent lenge, og som det var veldig overraskende skulle reagere sånn som hun har gjort. Så det gjør det. Men jeg er nødt til i den jobben jeg har å prøve å koble ut, ellers så klarer ikke jeg å gjøre den jobben. Og det er veldig viktig at jeg må koble ut, og i kveld skal jeg ha besøk av min datter, og vi skal gå på litt shopping, men det er selvfølgelig ingen hyggelig situasjon at det blir sånn, og vi tar det på alvor, men vi må nesten ha lov til å svare når saken har blitt brakt ut i offentligheten sånn som den har blitt brakt av andre enn oss. Det har du gjort både her og andre steder. Du skal få lov til å være med oss litt til, for vi skal i og for seg ikke slippe vi skal slippe denne saken, men vi skal ikke slippe tema ledelse, men på et litt lavere nivå, for det skal handle om barneoppdragelse. Denne uken så hadde nemlig en serie som heter Kos